Takk til Lars Skule, Linda og Mohammed. Jeg ser at dere har notert underveis. Vil dere begynne med noen betraktninger rundt det Sara og Lars har sagt, eller skal vi gå rett på spørsmålsrunden? Er dere uenige eller enige i det som har blitt sagt? Jeg er litt uenig med det. Jeg er litt uenig med det Lars sa om det der historiske islamske antisemittisme. Jeg skulle gjerne vite hva spesifikt du tenkte på der. Nå er ikke jeg sikker på om jeg skjønte deg. Jeg kan gjenta det. Du sa et eller annet om både europeisk, altså antisemitismen man finner i Midtøsten, eller det man kaller for muslimsk majoritetsland, er basert på sånn klassisk europeisk antisemitisme fra 1800-tallet og så videre, men også klassisk islamsk antisemitisme. Så, nei, mente du? Jødehat var i hvert fall det jeg mente å si. Ok, men hva spesifikt tenkte du på er klassisk, altså vanlig jødehat i islamsk historie? Hva er det du spesifikt tenkte på der? Jeg tenker på referanser du finner i Koranen. Du finner også i hadith negative holdninger til jøder, ikke bare til jøder, men også jøder. Referanser til jøder som aper og svin og så videre. Denne typen tekster som muslimer flest gir blaffen i, ikke har brydd seg om. Og mitt poeng er på ingen måte å si at antisemittiske forestillinger har hatt stor utbredelse og blitt praktisert på lignende måte som i Europa. Der er det ingen som helst tvil om, det viser all forskning, at jøder i all hovedsak gjennom historien, fra islams oppkomst og fram til i våre dager, har hatt det bedre, vært utsatt for færre overgrep enn jøder i Europa. Det er det ingen tvil om. Men det betyr ikke at alle muslimske herskere gjennom historien har behandlet alle jøder på en like hyggelig og sivilisert måte. Tvert imot så har du eksempler på de som har forsøkt å praktisere dhimmi-forordningene særdeles strengt i islam. Lars, hvis jøder har hatt det så bra i muslimske samfunn, hvordan forklarer du da at de aller fleste muslimske land ikke har noe jødisk befolkning lenger? Ja, det er nettopp et moderne fenomen. Det er et resultat av antisemitismen som utvikles også i Midtøsten fra slutten av 1800-tallet og særlig i mellomkrigstida. Og da har dette er forestillinger som har en resonansbunn i nettopp de reelle konspirasjonene som man også opplevde. Nemlig Sykes-Picot-avtalen, Balfour-erklæringen, det sionistiske prosjekt. Og en del av dette, selv om det var konspirasjoner, så var det ikke grandiose konspirasjonsteorier, for sionistene var jo ikke engang interessert i å skjule hva de hadde til hensikt, nemlig å etablere en stat i Palestina. Men for palestinerne og det videre arabiske og muslimske samfunn så jo dette ut som nettopp en gedigen konspirasjon backet av den britiske kolonimakten. Og på mange måter var det en realitet. Og så lot dette seg parre med europeiske antisemittiske forestillinger om at det er egentlig jødene som styrer britene slik at de får det som de vil. Og dette bidro jo selvfølgelig også europeiske antisemitter, ikke minst nazistene, til å spre på en systematisk måte i mellomkrigstiden. Ok, la oss gå litt konkret til verks. Hvilke konspirasjonsteorier er de farligste de vi bør være på vakt overfor, først om muslimer og blant muslimer? Linda? Generelt i verden vil jeg fortsatt si at antisemittiske konspirasjonsteorier er de farligste, fordi at de er så utbredt i alle ekstreme grupper nesten, i hvert fall av de aktive ekstreme gruppene, både blant islamistiske grupperinger, høyre ekstreme og til og med venstre ekstreme. Så det er ikke måte på hvor stort nedfallfelt antisemittiske konspirasjoner har. Og det er i
I mange samfunn så det på en måte noe som nesten går fra generasjon til generasjon. Jeg var jo uenig med Abid Raja når han sa at man får det gjennom morsmelken, men hvis man ser litt symbolsk på det, også både jeg som har vokst opp på Hedemarken, så var det antisemittiske konspirasjonsteorier som vi faktisk vokste opp med og fikk fra eldre slektinger. Har du eksempler? Ja, det gikk på det at jøder styrer i verden. At de, og hvis det var noe negativt som skjedde, at det ble avdekket at, det hadde, at noen hadde gjort noe svindel eller et eller annet, så var det liksom jødene som stod bak, og jeg kunne jo aldri liksom skjønne hvorfor, men det var liksom bare en slags sånn, man snakket om da, litt sånn ut på bygda. Og det jo litt det samme som jeg ser blant muslimer, at denne Yahud, altså denne forestillingen om jøden, den tar de merkeligste former, og den så anvendelig, da, den kan tilpasses liksom alle slags mulige negative forestillinger. Så derfor mener jeg at den på verdensbasis som generelt kanskje det farligste, og vi vet jo også at jøder en veldig, veldig liten minoritet på verdensbasis, og ikke minst i Norge. Ja. Og det som, selvfølgelig når det gjelder om muslimer, så går det litt av det samme som Lars snakker om, ikke sant? Den der forestillingen om at muslimer farlige. Og det gjør jo at det liksom legitimerer diverse sanksjoner, altså politiske restriksjoner mot muslimer som gruppe, og andre type, altså hets, diskriminering. Og det et helt reelt problem, og det veldig utbredt i befolkningen, altså forestillingen om at muslimer en trussel mot det norske samfunnet. Og det også en svært utbredt forestilling at Vesten og islam i krig med hverandre. Og særlig det også veldig utbredt blant unge, og det bekymrer meg veldig, fordi en ting det om folk som ikke har kontakt med muslimer har slike forestillinger, men det også veldig utbredt blant unge, eller ungdommer i Oslo. 6 av 10 ungdommer i Oslo mener at Vesten i krig med islam. Og dette her en sånn unge Oslo-undersøkelse. Det en veldig, veldig mange tusen ungdommer som har spurt, så det er et veldig representative tall. Så selv ungdommer som omgås muslimer og kanskje ja, det vet vi jo at, det vet vi jo at folk i Oslo gjør, fordi at, ikke sant, her jo den desidert høyeste andelen av muslimer i hele Norge, bor jo i nettopp Oslo-området. Mohammed? Ja, jeg er enig med det Linda sier om at det det farligste antisemitiske konspirasjonsteorier. Nylig så kom jo EU ut med en sånn gigantisk rapport hvor de hadde spurt 12.000 europeiske jøder fra 12 land om litt om sånn antisemitiske holdninger og så videre, men også hatkriminalitet, hvor det kom fram, hvor de ble spurt blant annet hvem tror du gjerningsmannen de gangene du har blitt utsatt for verbal eller fysisk jødehat. Og da så man at det var betydelig andel var det for mennesker med muslimsk bakgrunn og folk som var ytre høyre eller høyre ekstremister. Så det er ikke sånn funn som veldig overraskende, men det jo veldig alvorlig at man ikke forstår at forestillinger og konspirasjonsteorier som Sara sier, ikke bare former av tenkning, men også noe som i verste fall og gjør det også føre til hatkriminalitet og voldelig angrep mot mennesker. Men jeg tenker det et annet som også veldig farlig den her islamofobe konspirasjonsteorien om befolkningsutskifting. Det finnes folk i Norge som tror på den også. At muslimer skal overta vestlige land? At man skifter ut befolkningen, den hvite, etniske, kristne, europeiske befolkningen med innvandrere fra Afrika, Asia, primært muslimer. Dette her noe som veldig, veldig farlig. Det så vi nylig på etter terroren i New Zealand, hvor Brendan Tarrant, han terroristen, hadde et manifest hvor han kalte for, husker jeg ikke farten av hva det heter programmet, Legan Rassemble, hvis det noen som kan fransk, kan sikkert rette meg på det, men som handlet om dette her at den hvithet og kristenheten må forsvares mot disse her muslimene som fra Asia, Afrika, innvandrerne. Det en veldig dødelig konspirasjonsteori som handler om at det finnes eliter som barnløse. For en grunn så har de fokusert på det. Theresa May, Angela Merkel og så videre barnløse. Så de bryr seg ikke om den hvite kristne befolkningens fødselsrate. Så de henter inn alle disse her fra Afrika,
Asia som skal ta over Europa. Det førte til at en mann gikk inn i til et annet land som han ikke kommer fra, Australia. Han var australier som dro til New Zealand og skulle forsvare New Zealandere mot muslimer som var New Zealandere. Hva er det som gjør en mann som ikke kommer fra et land til å gå og gjøre terror på et annet land? Det er fordi han føler at hans hvithet og kristenhet gir han større rett til å være en del av det vestlige samfunnet enn de menneskene han drepte i den moskeen. Det er veldig farlig, det er ekstremt farlig. Som jeg synes man snakker veldig lite om det. Jeg har lyst til å utfordre dere på en ting. Hvilke konspirasjonsteorier, eller hva gjør konspirasjonsteorier med de som velger å tro på det? Og da tenker jeg spesielt på, altså blant muslimer, dette med offermentalitet. Jeg tror de fleste av oss som har reist til muslimske land har møtt på muslimer som føler at det er ikke noe vits i å gjøre motstand, fordi alt er jo bestemt i Washington og Tel Aviv. Så det er jo ikke noe vits i å drive og endre på systemet. Alt er jo på forhånd bestemt av både jøder og amerikanere. Hvor mye preger det den muslimske befolkningen at man hele tiden drar offerkortet? Lars? Det er på mange måter et empirisk spørsmål, og vanskelig å svare på, fordi om du gjør en meningsmåling på et tidspunkt, så vil resultatet opplagt bli et annet hvis du spør et år senere. Nettopp fordi slike meninger om hva som er de styrende kreftene, de er han har sagt, impuls- og hendelsesstyrt. Du får denne typen oppblomstring av slike oppfatninger knyttet til bestemte hendelser. Terrorhendelser er gode eksempler på hvordan det trigger konspirasjonsteori. Altså, dere visste ikke det at det var egentlig Stoltenberg som sto bak Utøya. Det var en falsk flaggoperasjon. Aldri skjedde noe der. Og hvis det skjedde noe, så var jo Breivik i sionistisk Mossad-agent som skulle straffe Norge for at vi har vært for snille med PLO. Sant? Rene benektelser av hva som skjer er en del av dette, og det trigges åpenbart av hendelsen i seg selv. Så får det en viss spredning, og noen fortsetter å tro på det, mens de fleste erkjenner jo at oi, den skepsisen jeg hadde til at dette faktisk har skjedd, det stemmer nok ikke. Og har de fått flere bevis og så videre. Og hvor farlige disse konspirasjonsforestillingene blir, det er helt opplagt at, slik som Sara var inne på, i visse sammenhenger så kan de helt systematisk og organisatorisk utnyttes. Og noen gjør det. Men veldig mye av dette her er sånn småskala aktivitet. Det er ikke noen som sprer disse, som har sittet og fabrikert dem, og så har det vært en bestemt intensjon med å rekruttere til en bestemt organisasjon. Men de dukker opp, og så baller de på seg i det de spres fra munn til munn eller via de sosiale mediene. Men noen vil være uenige med deg i at dette er småskala nivå. Altså, IS var jo alt annet enn småskala, og de baserte jo seg alt for ofte på konspirasjonsteorier som... Ikke sant? Og der har du da nettopp et eksempel på det jeg mener er den kyniske utnyttelsen og produksjonen og spredningen av det, i blant annet rekrutteringsøyemed. Igjen, en politimann fortalte meg at han i forbindelse med samtaler med ungdom rundt omkring i Oslo, ikke minst i Groruddalen, så møter han den holdningen at du jobber for Illuminati, du. Han syntes dette var litt rart, så han spurte kolleger, de hadde hørt det samme. Veldig utbredt forestilling blant veldig mange Oslo-ungdommer, særlig med minoritetsbakgrunn, at når politiet stopper dem, snakker med dem, så jobber de for Illuminati. Jeg forklarer hva det er. Illuminati er en av de eldste konspirasjonsteoriene vi har, baserer seg på en orden på 1700-tallet, faktisk en progressiv, slik frimurerloge. De måtte organisere seg i hemmelighet, og så forsvant de etter en stund. Men de som ikke likte de progressive, liberale, menneskerettighetsorienterte ideene, fant det for godt å skylde på Illuminati som undergravende krefter.
Og det en teori som har vedvart og som har balla på seg, slik at i dag det i en del menneskers hode, Illuminati, som stod bak 11. september 2001. Og det gjorde de ved at de styrte jødene som styrer CIA. Som, ja. Ja, men hvem Illuminati ifølge disse ungdommene på Oslos østkant? Ja, det ikke godt å vite, fordi de jo så godt skjult. Og det jo nettopp hele poenget. At dette her de onde kreftene som vi aldri får tak på, fordi at det bak den som framstår som, ja nei, det var ikke han likevel, for det noen bak han, og som regel det hanner dette her Og så har du de aller mest avsindige, nemlig de til Ikes, som mener at egentlig så det reptiler fra det ytre rom, som i stand til å kamuflere. Jo, men det ikke tull, og dette altså forestillingen. Jeg sier ikke at dette sånn storskala, men de har sin menighet. Dronning Elisabeth et reptil. Så faktisk i stand, det noen som man kan tro det mer om enn andre, men det jo ganske absurd. Og likevel så har du andre konspirasjonsteorier av samme absindige type, nemlig at jorda flat, og når det ser ut som den rund, så det jo fordi at NASA manipulerer bildene. Og de av dere som ikke visste det, så jorda hul. Det finnes en sivilisasjon inne i vår klode, der åpninger ved Nordpolen og Sørpolen, men det kamuflert. Og det jo en konspirasjon som sivilisasjonsagenter i vår verden da får til å kamuflere dette. Det der UFO-ene kommer fra for øvrig. Da vet vi det. Sara, det i det hele tatt mulig å overbevise konspirasjonsteoretikeren om at han på ville veier? Jeg tror det en av de tøffeste oppgavene vi står overfor, men tenk at det som av og til kan sies å ha virkning, og for dem som sårbare for konspirasjonsteorier, da, å synliggjøre store mengder med håndfaste og visuelle fakta, som over tid bekrefter virkeligheten, og dermed avkrefter konspirasjonsteorien, og altså, det at sånne konspirasjonsteorier så utrolig vanskelig å avkrefte, jo til konstant hodebry som for dem som jobber ut på internett og prøver å motvirke dem her. Jeg tenker et grep kanskje mer ansvarliggjøring av for eksempel Google, som allerede har gjort en del tiltak. Jeg tenker at noe av det viktigste vi gjør er å utvikle våre barns altså evne til kritisk tenkning, holde det veldig høyt og utfordrer vennene våre som kanskje tenker på en konspirasjonsteoretisk måte. Og så tenker jeg også fortsette å støtte akademia og samfunnets investering i forskning og debatt, tenker jeg noe av det viktigste. Problemet jo at forskerne ikke lager sånne flashy videoer på YouTube, vet du. Ja, men vi kan begynne å gjøre det. Ja, det må altså, begynne å gjøre det. Jeg kan stille opp i rosa Paradise Hotel klær og snakke om konspirasjonsteorier, ikke noe problem. Da får du i hvert fall masse klikk. Ja, Linda også, ja, også Lars. Ja, det var akkurat det jeg ville legge til, at ja, vi må definitivt ikke svekke akademiet, men vi må også sette sterkere eller strengere krav til akademikere. For det jo en av utfordringene når offentligheten blir så dominert av litt sånn delvis rabiate og veldig oppmerksomhetssøkende stemmer, så blir jo ofte akademikerne kjedelige og får ikke den plassen de bør ha, og mange akademikere velger også aktivt bort å drive med allmenn formidling. Og det et kjempetap i den virkeligheten vi lever i nå, hvor disse utviskningene mellom virkelighet og diverse tvilsomme fakta er så kritisk. Ja. Ja, forebygging enormt viktig, og jeg helt enig i at kritisk tenkning, oppdragelse til kritisk tenkning viktig, men konspirasjonsteoretikeren ser jo seg selv som den viktigste kritiker. Kritiserer jo nettopp de etablerte sannheter, og vi har en innsikt som dere ikke har skjønt, og dere må jo bare se. Og det faktisk slik at veldig ofte så kan en konspirasjonsteoretiker slå en hvilken som helst akademiker til jorda med massevis av argumenter og såkalte bevis. Hvordan tvillingtårnene falt 11. september 2001 stadig vekk et tema som går igjen. Og hvorfor? Fordi at det finnes ikke en vitenskapelig forklaring på noe som helst som forklarer alt. Hadde vi hatt det, så var det ikke mer å forske på, da var det ikke mer å undersøke.
Det vil alltid finnes det vi på fint kaller anomalier. Noe som uforklarlig, som ikke passer inn I den forklaringen, I den teorien. Og det derfor vi må forske videre for å fylle hullene. Og det et evighetsprosjekt. Og når da konspirasjonsteoretikeren kan peke på disse hullene og si, ja, men det kan du ikke forklare, og det kan du ikke forklare, derfor min forestilling viktig. Men hvis vi optimister, så kan det faktisk være slik at du kan vende en konspirasjonsteoretiker. Et veldig interessant eksempel en ihuga konspirasjonsteoretiker på holocaust-fornektelse, som satt seg for å bevise at holocaust hadde funnet sted. Han skulle overbevise de som ikke trodde på holocaust-benektelsen. Og han trodde ikke på gasskammer, og han trodde ikke på sånn og sånn. Blant annet så var han helt overbevist om at alt dette de skrev om kremasjonsovnene og muligheten til å ta unna alle de gassede I Auschwitz, det kunne bare ikke stemme. Så han fant fram planene, han fant fram konstruksjonstegningene hos de som leverte kremasjonsovnene, og så begynte han å beregne, og så fant han ut at jammen sant den stemte. Kapasiteten var stor nok til å ta unna. Jo, han var faktisk med på å diskutere og bidra til å korrigere og presisere tallene, altså sånn overdrivelser som kom rett etter 2. verdenskrig, 6 millioner drept I Auschwitz. Det var liksom sånn, oi. Og det også noe av problemet. Når forskere, når man I beste mening upresis og unøyaktig, så får konspirasjonsteoretikeren noe å ta tak I. Mellom 800 000 og 1,5 million ble gasset og kremert I Auschwitz. Og tallet sannsynligvis nærmere 800 000 enn 1,5 millioner. Men dette nettopp da konkrete empiriske spørsmål som ikke handler om å benekte det som skjedde, men nettopp å øke kunnskapen vår om de faktiske forholdene. Og I dette tilfellet så var dette en person som bidro til det og slutta å være holocaust-benekter. Men det hører til sjeldenhetene. Og det fordi at det ligger immuniseringsstrategier I konspirasjonstenkningen. Motbevisene bare bevis på at konspiratørene så mektige at de kan påvirke også det. Mohammed? Jeg synes mye av det som blir sagt av de tre andre panelistene riktig og forskning og alt det der. Men jeg synes også noe som vesentlig viktig å benevne at det handler også om hvordan det man kaller for mainstream offentlighet kontrollerer sånn at det ikke blir spredning av konspirasjonsteorier. Jeg skal bruke noen eksempler. Når for eksempel statskanalen NRK viste for en del år siden Loose Change, som handlet om at 11. september konspirasjonsteori, at det var de med tvillingtårene, det var egentlig en regulert sprengning og så videre. Når en statskanal gjør noen sånne ting, det ble skikkelig rabalder, og det var berettiget, men det en tendens der ute, blant visse folk, ikke bare I media, men I store offentligheten, hvor man prøver å skape en falsk balanse, og ønsker å invitere alt fra holocaust-fornektere, som rektoren I Universitetet I Bergen ønsket her om dagen, eller forrige måned, til vaksinemotstandere, at man skal invitere disse konspirasjonsteoretikene og så videre. Det må man slutte med. Slutt med det tullet der. Det der ytringsfrihetsfundamentalistiske pisspreiket der har ingenting å gjøre I offentligheten. Fordi det du gjør egentlig du legitimerer dette her. Når du inviterer en som tror på konspirasjonsteorier om 9. september 11. september, så sier du at han en legitim aktør. Når du inviterer en vaksinemotstander, så sier du at han eller hun en legitim aktør. Når du gjør det I offentligheten, ikke sant? Det ingen grunn til at du skal se på sånne standpunkter som legitim. Det ikke det, det tull og tøys. Og I det verste fall så det farlig tøys. Et annet eksempel når Fritt Ord gir manusstøtte til Peder Nøstevold Fjordmann. Ikke sant? Jeg kan liste opp flere eksempler, så det holder ikke bare med å snakke om forskningen. Man må også snakke om det man gjør I mainstream offentlighet, når viktige instanser som media, eller Fritt Ord, eller statskanalen, og så videre, eller universiteter, ønsker å invitere disse her aktørene inn I varmen, så gjør de enklere for dem og spredning. Det må man slutte med. Det en undergraving. Okay, Lars, du skal få en siste kommentar, og så vil jeg gjerne åpne opp for spørsmål fra salen. Jeg helt enig I dette som blir sagt, fordi det innebærer også at man undergraver respekten for fakta. Det faktisk noe som sant, og det noe som galt. Ellers så hadde det ikke vært noe poeng med forskning I det hele tatt, for det det vi prøver å finne fram til. Og når man da inviterer som legitime samtalepartnere personer med standpunkter som allerede plassert på historiens skraphev,
så blir det ganske tøvete. Det som om man på Geografisk institutt nettopp skulle trekke inn disse hul jord og flat earth folka til et seminar. Det faktisk det samme når man inviterer eller mener det kan være legitimt å invitere holocaust fornektere. Bare en kort kommentar, for der kommer vi jo inn på et annet aspekt her som det psykologiske. Og på et sånn mellommenneskelig plan så handler det jo om at konspirasjonsteorier jo innmari morsomt og gøy. Og det skaper en sånn indre samhold, og det gir en sånn følelse at det bare vi som egentlig kan den, forstår den virkelige sammenhengen, og bare vi som sitter på sannheten. Så det og det som jo ekstra farlig selvfølgelig, når man drar det opp i offentligheten, og bruker det som en sånn underholdningsgreif. For det klart, det skaper mye rabalder, og det skaper mye underholdning og blest. Og det jo akkurat den der klikkmentaliteten der som vi sliter med generelt på andre ting i offentligheten nå, som også dessverre gjør at konspirasjonsteorier får enda bedre levekår. For det gøy å være både konspirasjonsteoretiker og gøy å være ekstremist. Det ikke gøy å være representant for statskanalen her i kveld. Så jeg skal elegant lure meg unna det Mohammed sa, og så åpner vi for spørsmål fra salen.